Takk, president. Det var jo for så vidt en imponerende liste som representanten leste opp over påplussninger, og så velger man jo å se bort fra den andre siden av streken. Selv om man harselerer over gaveforsterkningsordningen for eksempel, så representerte den et sted mellom 300 og 400 millioner kroner i inntekter til kultursektoren i løpet av året. Moms på levende lyd og bilder representerer for TV 2 et bortfall på rundt 150 millioner kroner som de kunne kjøpt produksjoner for. Manglende kompensasjon på lønns- og prisvekst innebærer at NRK selv, det er deres tall, har sagt de må kutte 60 millioner kroner. Nasjonalteatret, operan, sier opp mennesker på grunn av det samme. Det betyr altså færre mennesker som får lønn for å drive med kulturaktiviteter, eller kutt for å kalle det det. Ser ikke representanten at det faktisk er beløp som bør trekkes fra denne skrytelisten før man setter opp svaret på regnestykket, president? Nå var jeg inne på det som hadde med momsfritaket for lyd- og bildemedier, som vi i regjeringspartiene her på Stortinget er bekymret for, og derfor er jeg veldig glad for at vi har fått på plass den merknaden, som gjør at regjeringen nå får en mulighet til å følge opp, sånn at de utilsiktede konsekvensene på det området forhåpentligvis blir bedre ivaretatt. Når det gjelder gaveforsterkningsordningen, så når representanten ramser opp store summer som om at det var ordningen som gav alle de midlene, så må vi huske på at majoriteten av de som gir penger til gaveforsterkningsmidlene, ordningen, det er jo stiftelser, hvis formål er å gi midler. I tillegg så snakkes det jo her, som i forrige replikkordskifte, om hvorvidt, altså det er en uenighet om den lønns- og prisveksten eller justeringen som er lagt til grunn i budsjettet fra Finansdepartementet er stor nok for en del av de nasjonale institusjonene. Og der kan ikke jeg si noe annet enn at jeg forstår at man kan mene at det er feil, men jeg tror at Finansdepartementet nok har rett i sin ansak.